Ja, det blir bra med stream i dag, da. Ja, jeg gleder meg. Spesielt etter at vi rundet alle FNAF-spillene i går. Ja, det var så sykt! Ja. Du tror katt? Nei. Nei, det er faktisk helt umulig. Det er faktisk det. Men opp i taket. Hopp opp i taket. Ja, det går bra. Ok. Tok du med gløggen, eller, Tonje? Tonje? Umulig! Kolli. Hei. Har dere møtt den nye bestevennen min? Jeg har ikke bare så søt! Bestevenn? Ja, fordi bestevenner inviterer hverandre på gamingkvelder. I går? Tror du ikke at du likte å spille FNAF? Ja, sikkert. Men det går fint, for jeg har fått en ny bestevenn uansett. Tonje! Løp! Han kommer til å prøve å drepe deg! Han prøvde å drepe oss i hele fjor! Glitte? Hva er det som får til deg? Det er glitte av alt som er bestående! Lim! Doren lyst til elever som går og drep oss! Hæ? Nei? Lille pusi! Hadde aldri gjort en flue for tred, og uansett tenkte jeg at han skulle være med på stream. Men... Kasper, hit it! Hva skal vi gjøre? Orker en stream til med det her? Jeg trodde du hadde sprengt den. Chris, vi klarte det. Alt for mye glitter! Chris, nå må vi ta oss sammen, og så må vi gjøre noe med det her, ok? Du har rett. Lukter det hårspray? Du! Hallo! Hva er det dere gjør? Jealous much? Tonje, han prøver å drepe oss! Igjen! Det er det verste jeg har hørt. Bare fordi jeg har fått min ny bestevenn, så trenger ikke dere å stå her og lyge. Hør på oss da! Dorlisten er ond! Ja, sikkert. Vet du hva? Han har vært her med meg hele tiden. Og ok, så sovnet jeg, men jeg hadde jo merket om han hadde forsvunnet. Vær så snill, Tonje! Ta til fornuft! Vet du hva? Først inviterer dere ikke meg med på spillkveld, og så står dere her og lyger meg rett og betryne. Tonje, altså, vi skulle kanskje invitert deg på den kvelden, men vi tenkte kanskje at du ikke likte... Spør dere! Bestevenn, kom. Nå går vi. Jeg vet ikke, ass. Men Tonje liker jo ikke FNAF engang. Vi skulle kanskje invitert henne. Ja. Har vi tenkt ut på det engang? Nei. Vet du hva? Vi tar bare og stikker bort til Tonje nå, og så fikser vi det, ok? Ja. Hårspray. Pussy?
Har du sultetøy nå igjen? Hørte du det? Kom igjen! Victor! Hva er det du gjør? Jeg trodde det var nøstene! Slutt ut! Slutt ut! Slutt ut! Aldri råd bestvennene mine igjen! Jeg er så glad for at jeg er i livet! Vi ble nesten julemat der. Ja, vi ble det. Men er det én ting jeg har lært av dette, så er det at vi alltid skal invitere deg, Tonje. Uansett. Fordi det er det ekte venner gjør. Du mener beste venner? Ja, jeg gjør det. Nei, Minn meg på at det er alle som kommer med Tonje. Aldri. Hva er det?